Anne, Eli og Bramandus. Hva skal vi gjøre på i dag? Hei, mon mon, god dag. Hva skal vi gjøre på i dag? Hei, hei. Fanger, han er det den stanger. Over stokk og over stein, over stokk og over stein, hopper geitebein. Å, pass nå på, å, pass nå på, hvis du bukken fanger, han er det den stanger. Over stokk og over stein, over stokk og over stein, hopper geitebein. Å, pass nå på, å, pass nå på, hvis du bukken fanger, han er det den stanger. Au! Her er mitt hode, her er mitt hode, her er mitt hode. Her er mitt hode, te-e-ba-mi, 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 te-e-ba-mi. Her er min panne, her er min panne, her er min panne, her er min panne, te-e-ba-mi, te-e-ba-mi, te-e-ba-mi. Her er min nese, her er min nese midt i fjeset, her er min nese, her er min nese midt i fjeset. Te er ba mi, te er ba mi, te er ba mi. Her er mitt øre, her er mitt øre, her er mitt øre. Her er mitt øre som kan høre. Te-e-ba-mi, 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 te-e-ba-mi. Her er min munn, her er min munn, her er min munn, her er min munn. Te-e-ba-mi, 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 te-e-ba-mi. Her er min hake, her er min hake, her er min hake, her er min hake. Te-e-ba-mi, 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 te-e-ba-mi. Utenfor en hule satt to dverger gule og spiste sin mat. Det kom en kraftig vind, og dvergene de krøp der inn og glemte ost og kake. Men da det var blitt rolig igjen, så kom de tilbake igjen. Heng nå på ryggen.
Utenfor en hule satt to dverger gule og spiste sin mat. Det kom en kraftig vind, og dvergene de krøp der inn og glemte ost og kake. Men når det var blitt rolig igjen, da kom de tilbake igjen. Siste gang, hendene var på ryggen. Utenfor en hule satt to dverger gule og spiste sin mat. Det kom en kraftig vind, og dvergene de krøp der inn og glemte ost og kake. Men når det var blitt rolig igjen, da kom de tilbake igjen. Først bodde folk i hule av stein og jord og grus. De hadde ikke vind i sitt lille mørke hus. De varmet seg ved bålet, og pipe var der ei. De la seg ned på gulvet når de skulle legge seg. Så fant de ut at det var noe bedre med et hus av tømmer, storker og med torvtak oppå det. Og seng, det fikk de også, men den var ikke stor, og maten måtte lages på en peis av stein og jord. Litt rart. Men senere så bygget de seg en bondegård og fikk mange dyr. Kyr og sau og hest og geit og kanskje en liten pusekatt. Og noen steder hadde de også robot så de kunne ro ut og fiske. Den skulle du få høre nå. Jeg vil bygge meg en gård med en hage utenfor. Eng og åker må der være, lam og sauer bak et gjerde. Og så bygger jeg til sist rødmalt hus med trapp og kvist. Fjøset skal stå like ved, der skal være plass til tre brune kuer som jeg steller alle morgener og kvelder. Og i stallen står en hest som jeg liker aller best. Gjess og høns og gris er bra, og et stabbur skal jeg ha. Der skal stå i lange rekker fulle tønner, tomme sekk. Så trenger jeg en bus som kan fange stabbursmus. Tett ved sjøen vil jeg bo, og om kvelden skal jeg ro ut og se til garn og ruse for å skaffe mat til huset. Og så ro jeg hjem til mor, for hun bor. Sånn var den sangen. Den gutten eller den jenten i den sangen tror hvis de skal bo sammen med moren sin hele livet sitt, selv om de er voksne, men det er ikke det alle som gjør. Men i gamle dager, så var det vanlig. Da bodde de gamle besteforeldrene, og kanskje oldemor og oldefar også, i samme huset, eller i huset ved siden av, på bondegården. Sånn var det før i tiden. Sånn er ikke det så ofte nå lenger. Da er det på tide å avslutte
og si takk for i dag. Håper dere koser dere der hjemme. Da må vi si ha det til Anne-dukken, som sitter her. Og så er det Eli. Det var dukken som datteren min hadde når hun var liten. Hun var veldig glad i Eli-dukken. Og der har vi Amandus dukkemann. Det er jo lett å se. Han har skadet hodet sitt litt, men det går bra. Og så har vi Bastinin, som egentlig heter Sebastian. Men det klarte ikke gutten min å si, så han sa Bastinin. Det var hans dukke, når han var liten, gutten min. Og der har vi Bamse Brumlemann. Og så har vi Snøpusen. Han har jo vært med før. Ok, da skal vi synge de ut. Lov mamma sin. Det er korona. En annen heller. Kommer Snøpys ut da? Ja, han får lov å gå ut. Her kommer han. Ser dere i morgen.